skal vi gå inn til logistikkavdelingen. Der har vi rekruttert flere mennesker. Vi er totalt 5 nå, som kommer gjennom Ringer i vannet. Her på Norsk Gjenvinning så tar vi imot alt av næringsavfall. For oss så er avfall en ressurs, og vi sier at det finnes ikke søppel mer. De siste 3 årene så har vi rekruttert 12 ansatte gjennom Ringer i vannet. Blant annet han jeg vinket til som satt i trøkken, han kommer også fra Ringer i vannet. Jeg tror nok den jobben som vi gjør med Ringer i vannet har gitt oss et nytt syn på hvordan man leser en CV. Og det gjør jo at man også tar dem inn. Folk som man vanligvis ville bare ha lagt nederst i bunken av søknadene. Første vi rekrutterte gjennom Ringer i vannet var Jørn Sjøvean. Når Jørn kom til oss første gangen, så hadde vi nok en opplevelse av en person som kanskje hadde lite selvtillit og lite tro på seg selv. Mens nå så er han på en måte en person som nærmest sprudler av selvtillit og på en måte tro på seg selv. Og hvor lenge har du vært her nå, Jørn? Er det ikke snart 4 år, er det ikke det? Når jeg fikk praksis her, så jeg trodde aldri i verden at jeg skulle få noe jobb, for jeg hadde liksom søkt på så mange jobber, og så var det så hyggelige mennesker her, og behandlet oss som vanlige ansatte, og det tok vel ikke en måned, tror jeg, før jeg var, det var raskt snakk om å bli ansatt, så ble jeg det. Ja, det var bare helt topp! Her ser vi jo en tid, faktisk, som nettopp har kommet inn på anlegget her. Steven har faktisk første dagen i dag på kontrakt, blitt ansatt. Jeg er veldig strålende fornøyd og veldig glad for denne muligheten jeg har fått. Ja. Norsk Gjenvinning er en veldig attraktiv arbeidsgiver inn i Ringer i vannet-nettverket. Og grunnen til det, det tror jeg er fordi at de virkelig ansetter når ting fungerer. Samarbeidet med Mario, vår Key Account Manager, er utrolig godt. Vi jobber veldig bra sammen, og vi har lært hverandre å kjenne. Og han vet nøyaktig også hva vi ofte ser etter i kandidatene. Som arbeids- og inkluderingsbedrift så jobber vi på oppdrag fra NAV. Og oppstår det noen problemer, så er det vår jobb å være tett på og løse eventuelle utfordringer sammen med bedriften, kandidaten og NAV. Det varmer langt inn i hjerterota. Når du går rundt på anlegget og folk smiler og kommer opp til meg og faktisk tar deg i hånda og takker for mulighetene som de har blitt gitt. Så det kan man være stolt av.